The first time you fill the cask, you let the cognac inside for 3 months. Then you refill it and you let for 6 months. So when we get enough wood from the new barrel, we transfer it to older barrel just for the aging process. The main importance in cognac area, it's you should have a stock. If you don't have any stock, it's not possible to work. The oldest we have is 100 and over 100 years old. We still have some barrel on the secret. I'm the only one, I know where they are. I have the key. The key of the paradise. The key of the warehouse where we age our own cognac. I mean, it's at minimum 3 generations of work. Og for å kjenne at et konjakkhus har en god kvalitet på konjakken sin, på serien sin, så kan man først teste VS-en og kjenne at det lukter frukt. Så en VSOP en konjakk som må ha vært lagret i minst 4 år på eikefat. Og Bråstad sin VSOP har et gjennomsnitt på 7 år. Da får den så mye farge, så den litt mørkere enn VS-en. Dobbelt så mørk, dobbelt så gammel. Og da starter konjakken å få litt mer vaniljepreg, for det er eikefatet som gir litt vanilje til konjakken. Enda lengre tid så tar konjakken mer farge, så jo lengre den ligger på eikefat, jo mørkere blir den. Så her et eksempel på en som har ligget i 18 år, som en EXO. Men minste krav for en EXO, det 6 år på eikefat. Vi presenterer alle kvalitet som vi begynner med en VS som 3 år gammel blend. En VSOP som sitter gjennomsnitt rundt 7-8 år. Og en VSOP Bråstad som sitter gjennomsnitt 18-20 år. Og siste produkt som kom på markedet, det en XO Superior som inneholder enda eldre konjakk med en gjennomsnitt alder på ca. 25 år. Vi er veldig heldige å ha gamle konjakk på lager. Og den konjakk kommer fra gamle tider, fra bestefar og onkel, som tidligere har produsert og beholdt den konjakk. Men vi vil selge små volym av diskonjakk, så er det beste måten det å bruke de i alle problemet. Good. It's a little bit noisy, but it's all door.